og hovedgarantibehandling demonterer vi hjul og innerskjerm før vi behandler hjulkassene. Etter behandling bruker vi bremserens på skivene før vi monterer hjula. Husk å ettertrekke hjulmutterne etter 30-50 km. Behandlingen har ingen heidetid. Derfor kan du vaske bilen rett etter behandling. Når du vasker bilen kan du bruke høytrykksspyler på lakken, men ikke i hjulkassene eller under bilen. For å fjerne skitt i hjulkassene eller salt på bremseskivene kan du bruke hageslange. Så lenge du følger opp med 2 års intervall på antirustbehandlinga, er underspilling på vaskeautomat greit, siden det her ikke er snakk om høytrykk.